Sola er ferdig med å gå ned bak Hurumlandet, og vi er på vei til nordspissen av Ramvikholmen. Det er jo to steder å legge til på Ramvikholmen, og begge steder er det brygger og fint tilrettelagt. Nå skal vi se hvordan det ser ut her. Da nærmer vi oss Ramvikholmens nordside, og rett utenfor fyret her hvor vi er nå, er det en grunne på en meter. Den er merket av på kartet som vi skal kikke på etterpå. Men inne ved bryggene er det ganske dypt. Helt innerst i bukta er det riktig nok ikke mer enn cirka en meter, men her hvor skøyta ligger så er det dypt nok for de fleste. Jeg ser at her er det fine brygger å ligge til ved. Det er ikke så mange her akkurat nå, så vi har fint de som er her. Det går også an å ligge langs med fjellet videre bort til bukta og mot fyret. Opp i skogen bak her er det en utedo. Da er vi i land nord på Ramvikholmen, og vi ser Frøyd ligger her. Og her er mannskapet. Syns dere dette er et fint sted? Ja. Veldig bra. Det er fint vær i dag, da. Ja, veldig bra. Rolig nordavind. Hva slags vær er meldt for natta, vet dere det? Fint 12, og så er det regn og vind. Det er regn og vind? Ja. Hvilken vei skal vinden komme? Fra nord. Fra nord? Ja. Ligger du bra her da, eller? Nei. Nei. Nei, sånn er det vel. Men det er fint her nå i kveld, da, og sola skinner i hvert fall frem til nå når den gikk ned bak Tofte. Ja. Ja. Har dere grillet? Ja. Ja. Har dere badet? Nei. Nei. Skal dere bade senere i sommer? Ja. Ja. Det er bra. Takk skal dere ha. God tur videre. Ha det. Etter det hyggelige møtet med mannskapet på Frøyd, så skal vi ta en titt på stedet på bildet. Det er lenger syd på Ramvikholmen. Vi ser kartet her. Her nede er det. Det er noen grunner å passe på i området her, som vi ser av kartet, og det er ikke spesielt dypt langs bryggene, så i hvert fall ikke helt inne under land. Vi skal se nærmere på det. Når vi har gått klar av metersgrunner og to metersgrunner litt ute i bukta her, så kommer vi inn i bukta fra nordøst, og her ser vi at det er brygger. Nå er det ikke så mange båter her, og da går det an å ligge langs med bryggene. Seilbåter må gjerne bruke dregg, for det er litt grunt helt inne ved bryggene. Her på de ytterste er det cirka 1,5 meter hvis man er en meter fra brygga. For motorbåter går det som sagt lettere, også helt innerst i bukta. Det er 2 meter helt inn her, hvis man er noen meter ut i hvert fall. Her er det toalett også, eller utedass som man kaller det på godt norsk. Det ringer i fjellet på denne siden av bukta også, så det går an å legge fortøyninger tvers over hvis det skulle ruske til litt. Man ligger generelt godt her i sønnavind. Hvis det er nordlig eller nordøstlig, så blåser det rett inn i bukta. Sjelden dratt seg på veldig mye sjø, men nok til at det er mindre trivelig. Da forlater vi Ramvikholmen for denne gang.